har bare ett sett med lunga. Ett sett til trening, ett sett til familie, ett sett til jobb. Det var alltid verket, jobben med de store gutta, råskapen, samholdet og arbeidsforholdet. Varmen, støyen og støvet. Støvet. Den store, stygge ulven som industrien alltid kjemper mot. Lungene til tusenvis av ansatte som kontinuerlig jobber på smelteverk rundt om i Norge. Det er de lungene vi må ta vare på. Heldigvis har vi masker. Likevel er det noen av oss som ikke bruker masker. Selv om forskerne har bevis på at vi som jobber her er ekstra utsatt for lungesykdom. For meg er det helt uforståelig. Er det flaut å bruke masker? Upraktisk? Mangel på kunnskap? Heldigvis har de forsket på det også. Visste du at en av seks har ikke masker tilgjengelig når de trenger det? Tre av fire bruker ikke alltid masker når de burde. Kanskje fordi det er varmt, klamt, upraktisk. Den passer dårlig sammen med hjelm og briller. Mykje duk, vanskelig å snakke. Forskjellige folk passer forskjellige masker. Fire av ti bruker ei maske som ikke passer. Noen passer mange modeller. Noen passer få. Spesielt vanskelig kan det være å finne masker som passer til de med små ansikt. Skjegg og skjeggstubber gjør også at masker blir utett. Så man bør møte en nybarber på jobb. For å gi god nok beskyttelse må masker tette mot huden. Tenk hva forskningen betyr for oss. Riktig valg er lettere å gjøre når man har god kunnskap. Masketettesmåling og kurs gjorde at vi ble mer positive til maskebruk. Vi har lært mye, fått et bedre inntrykk av bedriften, og opplever mindre stru ved å bruke mask. Nå har vi mer lyst til å bruke mask. Nå passer vi bedre på lungene våre.